Bra. Ok. Ok, vi var nettopp ferdig med ressursplanlegging. Det vi holdt på med forrige time. To forrige timer, faktisk. Jeg tenkte jeg skulle ikke gå så mye dypere inn I ressursplanlegging. Det på et strategisk nivå. Vi så på et par enkle modeller som første introduksjon til matematisk modellering. Og vi kommer til å fortsette med matematisk modellering I dag, men på en annen, I et annen setting. Vi går nå over til aggregert produksjonsplanlegging, som den... på en måte det øverste planleggingsnivået når det gjelder produksjon. Så nå begynner vi virkelig å se på lager og produksjon. Som vanlig så legger til litt ekstra... Så legger til litt ekstra moduler enn det verdensbildet faktisk viser, bare for å holde den litt enkel, ikke sant? Og aggregert produksjonsplanlegging den biten som litt som vanskeligst å på en måte få med seg fordi at den snakker egentlig ikke om reell produksjon. Den brukes gjerne til budsjettering, til salgsplanlegging. Markedsplanlegging, men han input til en reell planlegging, nemlig masterproduksjonsplanlegging. Dere ser da at den aggregerte produksjonsplan sender ned info ned til masterproduksjonsplan, som på taktisk nivå. Det ser dere at den noen stipla linjer der. Så aggregert produksjonsplanlegging, det på strategisk nivå. Og vi husker at, noen som husker hvilke type beslutninger vi tok på aggregert produksjonsplanlegging? Noen som husker det? Vi hadde det innledningsvis. Vi tenkte jeg skulle ikke nevne, skrive det opp igjen alt for mye, for vi kommer til det. Men hva slags type beslutninger tas ved aggregert produksjonsplanlegging? Ja, at det produksjonsplan betyr I prinsippet at vi bestemmer hvor mye vi skal produsere, så det stemmer, ikke sant? Vi bestemmer hvor mye vi skal produsere. Men av hva? Det viktig. Hva det vi bestemmer vi skal produsere her, på det nivået her? Hvis vi hadde sett på Coca-Cola, hva slags type produkt hos Coca-Cola det vi gjør når vi skal gjøre aggregert planlegging? Gjerne sammenslått, sant? På familie. Altså ikke reelle. Så det representerer ikke en reell plan som faktisk kan sendes ned til produksjonen, og så skal vi lage det. Du kan ikke si til produksjonen at lag 5000 liter med cola. Sant? De har nødt til å vite noe mer. Sant? De har nødt til å vite, ja, skal det være halv liter? Eller skal det være 1,5 liter? Sant? Skal det være cola, boks? Eller skal det være Coca-Cola Life, som vi per I dag enda ikke har tørt å smake, men det jo en ny Coca-Cola som har mindre sukker I, så jeg har egentlig fått beskjed om å drikke den. Så aggregert produksjonsplanlegging, det handler om å aggregere produktene, gjerne også over tida, altså stor horisont, sant? Kvartal, halvår, kan være på årsbasis også. Så målet her ikke å nødvendigvis å få kjørbare planer I produksjon, men for å få noen, for å få tall på noen andre ting. For eksempel det som kalles for finansplanlegging, jeg ville kanskje kalt det også budsjettplanlegging. Altså vi ønsker å finne ut hvor mye kommer det til å koste for oss neste år, ikke sant? Hvor mye kommer vi til å selge? Hvor mye kommer vi til å måtte betale I produksjon, sant? Differensen jo på en måte driftsresultatet vårt, sant? Og det vi opptatt av.
Vi ønsker i hvert fall å komme på plussida. Så dette her er et, på et strategisk nivå, sant? Vi bruker det for å finne ut, er det lurt det vi driver på med i det hele tatt? Kommer vi til å tjene det året her, eller ikke? Det er på toppnivå. Og det er derfor da den modulen der er på strategisk nivå også. Vi har også markedsplanlegging. Og der ser dere at det går sånn toveispil, og det samme gjør det på finansplanlegging. Ser dere det? Det går sånn to veier, toveiskommunikasjon. Det betyr at de er litt avhengig av hverandre, begge to. Man kan for eksempel få en budsjettplan gitt til seg. Det vil si at ja, dere har så mye å rutte med, that's it, do it. Da får du en føring fra finans inn til aggregert planlegging, hvor det da har et visst midler å rutte med i produksjonen. Sant? Det kan for eksempel være, som vi skal se i vårt eksempel her, jeg kan skrive litt her da, aggregert. Plan. Så har vi en toveis kommunikasjon til budsjett og finans. Det heter finans, for det er ikke nødvendigvis bare budsjett. Plan. Og en av de tingene vi har lyst til å finne ut, for eksempel, det er jo litt avhengig av bedrift til bedrift og case til case, men en typisk ting man ønsker å finne ut av er hvor mye overtid kommer vi til å bruke. Sant? For noen ganger har vi masse som skal produseres, og trenger kanskje overtid i forhold til den staben vi har. Og da er det jo sånn at staben er jo gitt, men vi har kanskje et krav fra finans om at ja, dere kan ha så mange overtidstimer, men ikke mer. Det er det dere har å rutte med. For eksempel, i neste halvår så har dere mulighet til 5000 overtimer, eller 200 overtimer, that's it. Du får ikke lov å stride over, gå over det. Det er en typisk... Da går pila fra finans til aggregert produksjonsplanlegging. Ikke sant? Da gir vi info og krav fra den modulen der. Men vi går også andre veien, og det vil si at de er jo da interessert i resultatet som kommer tilbake igjen. Så de gir input, venter, så planlegger vi den aggregerte planen, kommer tilbake igjen, og så sier vi at ja, her er regnestykket. Vi kommer ikke til å bruke 200 overtidstimer, vi kommer til å bare bruke 100. Og det de er interessert i, sant? De satt bare en maksgrense. Men planen har ikke nødt til å bruke all overtid, sant? Og det de vet, ja, hvor mye overtid kommer vi til å bruke? Ja, 100 av 200. Kjempegreier, da har vi budsjettet vårt, sant? Så det er en toveis informasjon der. Ja, og det kan være masse forskjellige typer informasjon som flyr frem og tilbake. Det er litt avhengig av case. Dette var ett eksempel, da. Så ser dere på marketing planning, altså markedsplanlegging. Hva er det handler om? Hva er markedsplanlegging for noe? Noen som har en tanke om det? Hva er det som skjer i markedsplanlegging? Forskjellige ting som skjer der, da. Kanskje det viktigste er jo prising, for eksempel. Så man setter priser på ting, men også kampanjer, ikke sant? Og den type ting. Og der er det også en toveis kommunikasjon. Fordi at markedsavdelingen er veldig interessert i å vite hvor masse vi har tenkt å produsere hvert halvår, ikke sant? For da kan de justere markedsplanen sine deretter. Men så da er det jo sånn at, ok, så får de planen, men vi skal hive inn en kampanje akkurat her, sant? I fjerde måned. Ok, ja, men det vil jo påvirke, da må vi produsere til den kampanjen, sant? Så da er det en toveis informasjon som går frem og tilbake der,
til de blir enige om at ok, sånn kjører vi det. Men da har de justert hverandre frem og tilbake, ikke sant? Og derfor så er det en toveis informasjon mellom markedsplanlegging og aggregert produksjonsplanlegging. Og nøyaktig hvilken form for data som sendes frem og tilbake her, det er avhengig av case i seg selv. Ressursplanlegging, det har vi vært innom. Ja, det er jo da rett og slett hvilken kapasitet som finnes. Hvor mye lagerplass har vi? Hva er det vi lagrer? Hvor er det lagrene hen? Hvilken maskinkapasitet har vi? Hvor mye kapasitet har vi til rådighet? Hvor mange ansatte har vi, ikke sant, for eksempel? Vi kommer til å se det at de dataene kommer nå i et case som vi skal se på. Legg merke til at de har delt opp aggregert produksjonsplanlegging i noe som kalles for en salgsplan og en operasjonell plan. En operasjonell plan, det er en plan som skal sendes ned til masterproduksjon, og det handler om produksjon. Det er det som... For det, selv om vi lager en plan nå på et aggregert nivå, så betyr det med andre ord at det er faktisk ikke noe vi kan kjøre i en produksjon. Men ting skal stemme overens, sant? Hvis vi sier at vi skal produsere 5000... litt mer enn 5000... 500 000 liter cola i løpet av et halvår, så skal det fordeles til de enkelte produktene. Sant? Det skal fordeles til cola halvliter. Ja, av de 500 000 så er det 300 000 i halvliteren. 150 000 er 1,5 liter, og resten er colaboksen, sant? For eksempel. Det skal stemme overens. Det betyr med andre ord at disaggregeringen skal stemme overens. Så det sendes ned en operasjonell plan som disaggregeres når det kommer til masterproduksjonsplanleggingen. Salgsplaner, hva er det for noe da? Ja, det er jo prognoser da, ikke sant? For hvor mye vi kommer til å selge, men det inneholder en viktig faktor til. Noe som kan tenke seg, hva er forskjellen mellom en salgsplan og en produksjonsplan? Vel, dere kan tenke dere at, la oss nå si at vi har laget en plan. Og så begynner vi å komme i den perioden vi faktisk har planlagt for. Altså vi starter først i 1. januar, og så har det da gått 1,5 måned. Nå er vi i midten av februar, sant? Så vi har kjørt 1,5 måned av planen vår. La oss si at vi har laget en plan for hvert halvår i 2015. Sant? Det er horisonten. Men så har vi allerede kommet 1,5 måned ute her. Og ordrene har strømmet på. Sant? Så vi passer på å følge salget vårt. Sant? Vi har en prognose, men så har vi også... at det har spist ifra prognoser. Salget har kommet, sant? Og det er den salgsplanen der. Det er en styringsplan. Den sjekker hele tiden om det er samsvar mellom det vi trodde det skulle bli, og det som det faktisk har blitt. Og hvis det blir for stort avvik mellom salgsplan og produksjonsplan, hva skjer da? Hva gjør vi da hvis det er for stort avvik mellom det vi trodde det skulle bli og det faktisk ble? Ja, riktig, ny plan. Da replanlegger vi. Så salgsplanen er en viktig styringsmekanisme, sant? For å sjekke om planen er i samsvar med virkeligheten. Ja, så litt kort. Resumé, dette er et ledelsesverktøy. Så toppledelsen bør være representert når det presenteres og bestemmes aggregert planlegging. For det går gjerne på budsjettnivå, overordnet salgsstrategier og den type ting. Og det er
Da det klart at dette her en fase hvor ledelsen bør være med og bestemme. Vi sier ofte det at, altså, vi kaller dette for aggregert produksjonsplanlegging, men ofte så kan det også bli kalt salgs- og operasjonsplanlegging. Altså, se på nummer to der. Det egentlig bare et synonym for aggregert produksjonsplanlegging. Tenk at jeg skulle nevne det, siden man, man ute i en bedrift, så kan man fort komme bort i en annen terminologi, nemlig salgs- og operasjonsplan. Så hvis du ikke hører ordet salgs- og operasjonsplan, så er det det samme som aggregert produksjonsplanlegging. Da jeg ville fram med den punktet her. Og en sånn planlegging, det er et visst sett med beslutninger som må tas før vi frigir planen ned til hovedplanleggingen, ikke sant? Som representerer reelle produkt. Så vi sier ofte at vi frigir plan, eller release, altså på engelsk da, jeg vet ikke, godt norsk ord for det. Man lanserer plan, sant, til produksjon, hvor den da tas og disaggregeres i faktiske produkter. Og alt bør som sagt være i overensstemmelse med markedsplaner, salgsplaner og budsjettplaner. Det som er viktig her nå, det er at hele dette systemet her, altså MPS-systemet, bør kunne gjennomføre, det er litt rar norsk der, bør kunne gjennomføre what-if-analyser. For at man på et strategisk nivå, man ønsker å kunne si ja, hva om dersom, hva skjer hvis vi hadde gjort det sånn, sant? Man ønsker å ha en beslutningsstøtte. For at man tar beslutninger på et høyt nivå, og da har det mye å si. Ikke sant? Tar man feil på et strategisk nivå i bedriften, så smeller det gjerne på bånd. Og det... Samme hvor flink man er i produksjon, så hjelper det da ikke. Man har tatt en beslutning på et høyere nivå, som allerede i utgangspunktet er dårlig, sant? Så det er et must å kunne ha såkalte what-if-analyser. Og det er den typen vi skal se på nå, sant? Vi skal sette oss i stand til å forstå hvilke typer what-if-analyser som gjennomføres, og selvfølgelig også hvilke modeller som ligger bak. Overvåking av salg versus operasjonell plan bør vi ha for å kunne vurdere om det skal replanlegges, som jeg nevnte nettopp. Og den aggregerte produksjonsplanen gir da rammevilkårene for videre planlegging, og da må vi gjennomføre en såkalt disaggregering. Det må stemme overens, det aggregerte nivået og det disaggregerte nivået. Ok. Så jeg tenkte vi skulle se litt på et case. Det er som regel en god strategi for å få litt forståelse for hvordan man kan gjennomføre hvilke modeller som ligger i grunn på det nivået her. Så vi antar at vi er Glamox, som produserer sånne lysarmaturer. Sånne som det der. Men produserer også lamper og hyttevær. Og da har de et... De har en type produkt som har sånne LED-lys, sånne spesielle lyspærer, ikke sant? Sånn LED. De produserer ikke lyspærer, men de produserer selve lamper.
Så de ønsker å planlegge produksjon for to av leddfamiliene sine, så det en familie av produkter, sant? Tenkte... LED, tror du det? Her har vi forskjellige LED-produkter. Ja, det var et dårlig bilde av LED-produkten. Her ser dere masse forskjellige sånne LED-produkter. Vanskelig å se for dem som på video, men det var bare jeg ville vise at Glamox faktisk har det. Men vi antar nå at de har slått sammen produktene sine, ikke sant? Slik at vi snakker om to familier, ledd A og ledd B, i mangel av et bedre navn for selve produktene. Og de ønsker å lage en aggregert plan for hele 2015 på halvårsbasis. Så... case. Glamox. Man kan jo alltid tenke seg som følger. Det vi skal gjøre nå er at la oss nå si at vi hadde oppgaver da om å lage en sånn what if analyse i Excel for eksempel. Ok? Det er jo typisk det mange kan finne på å gjøre, sant? I mangel av et bedre verktøy, da. Men det er mange som setter seg ned og bare rett og slett prøver å kjøre noen sånne tankemodeller i Excel med litt tall, hvor du da prøver å se hva slags situasjon du kommer i. Så det vi ønsker å gjøre er at vi skal sette en modell for dette her, så kan man ta den modellen og på en måte legge den inn i Excel. For det som er vanskelig med Excel eller hvilket som helst program vi skulle bruke, det er ikke det å bruke programmet, men det å lage modellen for det. Det er det vanskelige. Så det er det vi skal kunne da. Så vi har... Jeg kommer til å halvere bruken av tavla nå, bare sånn at det er klart. Så det blir litt sånn oftere visking og sånn, men det er vanskelig å se ting på video når ting er for høyt oppe. Så her er familie A og familie B. Og vi har en etterspørsel. Første halvår, etterspørsel, andre halvår. Okay. Så i første halvår så har vi 400. I neste halvår har vi 300. Uh, 300 for ledd B. Og 800 i... andre halvår. Hvor kommer de tallene derifra? Hvor kommer de tallene derifra? Ja, men hvilken historikk? Altså, vi har historikk, du har rett. Altså, men dette er jo framtidige tall. Så hvordan har vi fått de framtidige tall? Vi har fått dem ifra historikken, som du sier. Men hvordan har vi kommet til de nye tallene? Ja. Yes. Sant? Legg merke til den boksen her. Jeg er opptatt av at man ser den sammenhengen der. Sant? Ser den demand management som vi allerede har vært gjennom. De har gitt oss de tallene der. Hva har de gjort for å få de tallene der da?
Hvilken aktivitet har de sannsynligvis drevet på med? De har sannsynligvis prognostisert. Sannsynligvis en prognose. Men er det noen som stusser på det tallet her da? Tenk hvis vi er glad om også nå. Hvorfor skal de selge mye mer lysarmatur i andre halvår enn i første halvår av produktfamilie B? Helt korrekt. Helt korrekt. De driver både, det har ikke vi tatt da, men man kan både drive prognostisering og i tillegg informasjon om for eksempel store ordre. De har det vanlige salget, sant? Hvor det hele tiden er sånn små ordre. Og så plutselig får de en stor ordre, for eksempel når man skal levere til en hel oljerigg. Bam! Da får de en topp med en gang i andre halvår, sant? Så sånn den type tall som dette her kan godt forekomme. Ingen problem. Da har de hatt en standardprognose, men så har de da bare lagt til noe de faktisk vet. Et faktisk avtale mellom for en leveranse. Da. Det kalles gjerne en sånn partial prognostisering, altså delvis prognostisering, delvis info som vi allerede har. Det har ikke vi gått inn på, men jeg ville bare forklare hvorfor tallene kan plutselig hoppe litt sånn som det her. Ja. Hvis vi da skulle gjøre en prognos for 2016, ja. Og bruke tallene fra året før, og har fått inn en kjempestor ordre utover det normale, da blir vår prognos med den på historikken. Eller? Ja, hvis vi hadde for eksempel brukt eksponensiell glatting, da, og man skulle ha prognostisert ikke bare for 2015, men også for 2016, så har man da hatt prognoser helt konstant, sånn som vi har sagt. Bare at i stedet for å gå på 2,5 år, så har vi gått 4,5 år. Men prognosen er fremdeles konstant. Men så sier de at ja, men på den ene her nå, nemlig i andre halvår, så vet vi at vi skal ha for eksempel 400 ekstra. Eller du ser at mellom 300 og 800, ja, det er 500 mer. Da vet de at de har en bestilling inne, med en kunde som skal ha 500 stykk. Da tar de 300 og så bare legger de på 500. De bruker informasjon de faktisk vet. Sant? Så er det selvfølgelig litt mer sånn finurlige ting som kan gjøres der. Men det er sånn grovt sett så er det det de gjør. Da. Og så for 2016, 300 igjen. De har puttet inn den infoen de har og så fast for resten. Men det er massevis av metodikk rundt det, altså. Det er ikke nødvendigvis at det er gjort så enkelt som jeg sa det her, bare så det er nevnt. Så ikke noen kommer og skyter meg for det. Ok, la oss gå tilbake til eksempelet vårt. Ok, la oss, før vi går videre nå, i ledelsen, la oss si at dette her skal være et budsjett. Da. De er opptatt av et par typer kostnader som de vil litt til livs. Så målsetninger på en måte, det kan vi ta nå først bare. Det har jeg ikke skrevet opp i plansjen, men la oss ta det. Målsetting. Ikke sant? De skal finne en plan. Finne en aggregert plan, AG-plan, slik at, og så er det et par sånne, dette er jo typisk da, for hvorfor driver du what-if-analyse? Jo, for man ønsker å finne best mulig av et eller annet, sant? Man ønsker å sjekke om det er bedre enn det, eller om det er bedre enn det, ikke sant? Og da er det typisk, da har man typisk en målsetning. Og i det tilfellet her, så ønsker vi to sløserikostnader som vi ønsker å prøve å se på. Slik at lager og overtidskostnad
nåder er minimale. Sånn, så vi ønsker å lage et kan du si et regneark da, for å si det sånn, hvor vi kan trikse og fikse på dette her, slik at vi hele tiden får den totale lager- og overtidskostnaden vår. Det kun i den type planlegging som det her, så er det gjerne bedriften selv som vet best hvilke type kostnader de sitter og sliter med. Det har ikke nødt til å være den type kostnader som det er der. Men det er veldig typisk da at man ser på overordnet sløserikostnader som overtid og lager. Da. Vi skal utvide caset etter hvert til å ta med det å faktisk ansette folk eller å gi folk sparken. For det har også kostnader rundt seg. Men vi begynner litt light, og så sier vi bare at det er overtid. Ok. Så siden vi skal se på lagringskostnader, så har vi nødt til å ha hva koster å lagre en enhet, sant? Det tallet har vi nødt til å ha. Så lagerkostnad. For ledd A, ledd E, ikke det 10? Jo, 10. Og ledd B, er 20. Så det å tenke på at ledd B er et større produkt, da, kanskje tar større plass for eksempel, eller er rett og slett større verdi på det, slik at man har opphengt mer kapital i i det produktet. Da. Siden vi nå skal se på lager, så har vi jo nødt til å ha med også hvor mye vi kommer til å lagre over fra første halvår til andre halvår. Vi sier gjerne lagre over, men det er typisk et gjennomsnittlig lager i løpet av første halvår, et gjennomsnittlig lager av andre halvår. Men vi sier det på en enklere måte. Vi sier bare hvor mye lager har vi fra første halvår til i starten av, altså ved slutten av første halvår og starten av andre halvår. Men i starten av første halvår, altså januar, så kan vi godt ha noe på lager da også, er dere enige? Vi kan jo starte med at vi allerede har noe på lager. Det er vanlig. For her er det relativt kontinuerlig produksjon. Så vi opererer med noe som heter inngående lager. Det må vi ta med. Ledd A er på 100, ja. Så vi har flere komponenter av det, og ledd B er 50. Igjen i samsvar litt med at ledd B er typisk et dyrere produkt, kanskje ikke solgt like ofte heller, sant? Produkt A går dobbelt så ofte som produkt B, for eksempel. Det er jo relativt tenkt på det. Så kommer et viktig begrep her. Kapasitet. Og vi skal jo se på overtidstima, ikke sant? Så vi har altså vi antar at vi har et visst antall folk ansatt. Vi kan ikke gjøre noe med det. Så per i dag så kan vi ikke sparke noen, vi kan ikke ansette noen. Men det betyr med andre ord at vi har en fast mengde ansatte. Så la oss nå for eksempel si da at er det ikke sånn at det er 900, ja, jeg tror et årsverk er vel rundt 1800 timer, 1850 timer eller noe sånt.
du kan 1970, ja, det er sikkert blitt. Ja, det er sånn en, men det vi snakker om et årsverk da, ikke sant? Så er det 1970. Et halvår er jo da halvparten, ikke sant, som er nesten 1000 da, si. Så hvis vi har da 4 ansatte, ikke sant? I første halvår så har vi med andre ord 4000 timer tilgjengelig, enig? Så det tallet som kommer her nå, 4000 timer i første halvår, det ligger da i antall timer vi har tilgjengelig med folk, sant? Med ansatte. Regulære arbeidstimer som går inn under den der årsverktypen da. Så kapasitet. Og hvorfor er det viktig å ha med den nå? Hvorfor er vi nødt til å ha med kapasiteten? Hvorfor er vi nødt til å ha med kapasiteten? Ja, hva skjer når vi bruker overtid? Ja, den er sprengt, ja, ikke sant? Altså, vi har gått over kapasiteten. Men hvis ikke vi vet hva kapasiteten vår er, så vet vi heller ikke når vi har overtid. Så vi har nødt til å ha med kapasiteten i modellen, ellers så vet vi ikke. Det er først når vi har overgått 4000 i første halvår, at overtid begynner å løpe, ikke sant? Så kapasitetsbeskrankingen har vi nødt til å ha. Første halvår er 4000. Typisk 4 personer da. Det klarte vi å operere litt med sånne rundetall da. Og andre halvår er 6000. Så da har vi 6 personer da. Vi har dem da gjort et lurt valg i det å øke kapasiteten i andre halvår? Ikke? Hva som skjer i andre halvår? Ja, for de vet allerede at de har en sånn stor ordre pågående her, sant? Så det kan hende at det er lurt å ta inn litt ekstra da. Men de vet ikke helt hvor det havner hen. Kan det enda være fare for overtid? Hvis det lurte bare ansatte et halvt år, eller har litt større kapasitet første halvår, så det blir like mye. Der har du sånn typisk what if case, ikke sant? Hvor du da spør om, kanskje vi skal jevne ut kapasiteten, ikke sant? I stedet for 4000-6000, kanskje vi skal ha 5 ansatte over hele året. Det blir utvidelsen. Det har ikke vi med nå, for at vi har ikke tatt med det at vi kan ansette eller å sparke folk. Men neste time nå så skal jeg ta med det caset hvor da utvider det her til å inkludere det faktum at vi kan også bestemme hvor mange vi skal ansatt. Nå kan vi ta en pause. Fortsetter vi neste.